YouTubere og bloggere blir jo tatt for å bruke clickbaits ganske ja, ofte. Det er sant, det er og sant. Ha sinnssykt mye rare titler på videoer og blogginnlegg osv. Og vi får jo sinnssykt mye hets for det, alle mann. Ja, jeg føler at det som er at jeg også har vært litt sånn der kritisk mot clickbait og på en måte prøvd å forstå hvorfor det er en effektiv måte å få visninger på. Ja. Det er jo egentlig litt åpenbart, selvfølgelig. Ja. Men også sånn der litt i dybden på hvorfor er det, hva er det som, og så videre. Mm. Men ja, jeg må jo innrømme det at jeg har jo clickbaitet litt selv, jeg også. Så ja. Må man jo høre det, hvis man gjør det. Jeg var ganske flink på det, jeg også. Når jeg, faktisk, den første bloggen jeg hadde, så kalte jeg for, eller det var sånn motto som jeg kalte for 12 år og gravid, eller sånn. Het bloggen din det? Nei, altså bloggen min het noe annet, men det var sånn motto under, så det var sånn 12 år og gravid, så når jeg kommenterte så sto det det. Men det var ikke det som var poenget nå. Jeg har funnet 10... Har du vært gravid som 12-åring? Nei, det var clickbait for å få folk til å komme inn ikke på sant? Bloggen min. Ikke sant? Ikke sant? Ikke sant? Ja, det var poenget. Jeg har i hvert fall funnet 10 Vegard-artikler, ja. Fordi Vegard-artikler? VG-artikler VG-artikler Ja, sorry, nå ble det litt mye surre på meg ja. Fordi VG er veldig flinke til å skrive mye rare artikler ja. Så når du går inn så står det jo som regel noe helt annet så hvis vi kan ta et titt på det aller første bildet her ja. Nå, jeg fikk høre hvordan man uttalte hennes navn Gwyneth Paltrow Gwyneth Paltrow. Hun må uansett betale for vagina-egg-skandale. Og jeg vet ikke helt hva et vagina-egg er. Jeg har aldri hørt om hva det kan være. Og jeg har aldri kjøpt det. Vent to sek nå. Er det Avengers Infinity War-logoen som er bak der? Det kan gå til, nei. Gult, og er det denne her du tenker på? Ja, ja, ja men ja, ja, det kan gå til å være. Det er hun som spiller dama til... ja, ikke dama, sekretæren, hva skal man si? Det er litt dama også til Tony Stark, Iron Man. Ja. Hva er det hun har drevet med noen vagina-egg for? Jeg vet ikke. Godt spørsmål. Ja. Aldri hørt om det, men det var i hvert fall en litt rar overskrift. Spennende. Kan vi få bilde nummer to? Klappjakt på anonym skribent. Og så har vi bildet av Donald Trump da, selveste. Klappjakt. Vet du hva jeg tenker på når jeg hører klappjakt? Du vet den der spoonkiller, eller hva faen, som gikk på YouTube for mange år siden. Hæ? Det var en mann som gikk rundt med en skjei og slo på en mann. Han løp og løp og løp og bare i flere dager, og så til slutt så døde han av alle de spoonhitsa. Det tenker jeg på når jeg ser dette her, klappjakt. Vent litt, hæ? Det skjønte jeg ikke noe av, men nei, ok. Det er vanskelig å forstå hva de mener med klappjakt. Ja, men får det deg til å ville trykke inn på å lese? Nei, egentlig ikke. Egentlig ikke, nei. Nei, den forrige var litt bedre. Ja, kan vi få bilde nummer tre? Sprutte blod! Ja, det... Er det her tatt fra sportsklubben, tror du? Det er nok det, det skjønner jeg. Med Mats Hansen her. Ja, og... det er den der, det her vet vi jo da, så vi kan jo si det. Ja, jeg vet ikke hva det er. Å nei, det er den prøve å ikke le greia som vi hadde, bare at de har blod i munnen stedet. Ja, stemmer det! Akkurat, har du trykt deg inn på den? Ja, det er jo en utmerket clickbait, det ja. Er jo det. Ja. Så... Det er en veldig clickbait. Det er det, for det man antar jo antageligvis. Men de gjør det jo. At, ja, det er men sant. Men de utelukker jo poenget med ja. Selve tingen da. Det å bare ha spruter blod gir jo andre assosiasjoner enn prøv å ikke le med blod i munnen. Skjønner du hva jeg mener? Man tror jo ikke akkurat det er det de skal gjøre. Vi forventer jo at her har de hatt noe på sportsklubben, og her har han blitt syk og spitt av blod, eller spist noe tull, eller liksom. Så ja, det er utmerket det veldig, clickbait. Det ser jo veldig grotesk ut med det blod i ansiktet. Men kan vi få bilde nummer 4? Når kommer wifi tilbake? Vi dør, mamma. Ja. Det, vet du hva? Jeg er så... Altså, ungen der er hva da? 5 år eller noe sånt? Jeg hadde ikke hørt om internett nesten før jeg var 10. Han er veldig nærsynt. Ja, veldig nærsynt. Veldig nærsynt. Ja, han var dårlig, unnskyld. Hvordan er du når wifi går tom for strøm? Nei, jeg bruker strøm, 4G da. Så... Du bruker... Ja, ok. Ja. Neida, men på laptopen da? Jeg merker faktisk det. Jeg gikk tom for... Eller det vil si jeg skulle bytte abonnement for ikke så lenge siden. Det tror jeg var forrige uke faktisk. Ja. Og da merket jeg at... det å være uten 4G mens du sitter på bussen eller trikken eller whatever, det er egentlig ganske stressende. Det er helt jævlig. Ja, og så hadde jeg ikke, fordi det at jeg skiftet abonnement gjorde også at jeg mistet Spotify Premium, fordi det tilhørte abonnementet, det tidligere abonnementet. Så jeg bare satt der på bussen og trodde jeg skulle dæve. Og du hadde ikke musikk heller? Nei, jeg skjønte ikke hva jeg, eller det som også er litt teit, det må jeg få si. Det er det mener jeg si. Spotify, ikke Premium, det er jo bare tull.
Du skal høre på en sang, og så, du må jo ha premium. Så må du ha shuffle play. Og når du da ikke vil høre på den første sangen du velger, og spoler, så kommer det tre reklamer. Ja. Det er jo helt vanvittig. Men hvem er det som ikke har premium nå til dags, da? Alle har vel det? Nei, det er det, da. Men det er jo ikke så dyrt, er det ikke en 100-lapp i måneden eller noe? Men det var ikke det vi skulle snakke om. Nei, det var ikke det vi skulle snakke om. Har vi bilde nummer fem? Historisk vedtak i India. Nå er vi ikke lenger kriminelle. Og vet du hva, vet du hva det her er for noe? Det er, i dag så er det faktisk sånn at India har lov til å... De blir ikke sett på som kriminelle når de er homofile. Det er lov å være homofil i India, det er det som er poenget. Det synes jeg er veldig flott. Og jeg synes det er så trist at de sier at de ikke er lenger kriminelle, fordi de elsker en av samme kjønn, liksom. Ja, men... Men det høres jo ut som noe helt annet. Når det står det ser ut som en clickbait. Det jeg fikk inntrykk av når jeg så bildet og tittelen var liksom... En eller annen popstjerne som har rippet et eller annet, for det var så mye liksom, glitter. Så kommer kona her og glad for at han endelig kom ut av fengsel, liksom, for han ble dømt for et eller annet. Og så... Jeg vet ikke, men jeg synes i hvert fall, det, for å bare si det da, jeg synes det er veldig bra at det ikke er kriminelt å være homofil i India lenger. Jeg synes det er, de kommer seg, sakte men sikkert. Ja. Jeg trodde India var ganske framfor, jeg. Ja, på jeg så liksom for meg at det var ikke noe sånn der, nei. Men... Da var man ikke... Men det er fint da, i hvert fall. Ja. Kan vi få bilde nummer 6? Oljefondet investerer i Oboi. det er ikke sant. Uredens gnag satire. Ja, ikke sant? Ja, det er jo gøy da. Men jeg synes det var veldig gøy. Ja. Men hvordan vet vi om det ikke er sant? Nei, du må jo vite at vredens gnag ikke er det sånn. Hvis jeg hadde gjort sånn her da... Ja, det hadde jo blitt litt sjokkert da. Streket over, jeg synes det var veldig morsom i hvert fall. Kan vi få neste bilde? Det står satire, samme det. Ja, jeg så at det stod satire. Brøt ut av Jehovas vittner, ble stripper. Ja, det er jo interessant. Dette bildet her ble lagt ut på min yndlings Instagram-bruker, som heter Oh My God, Just Don't. Jeg vet ikke om du har hørt om den Instagrammen. Nei. Nei? Men jeg synes det var veldig gøy. Fikk du noe på øret igjen nå? Ja, jeg fikk noe på øret. Jeg ble litt så sorry. Ja. Jeg har ikke helt ventet meg til det enda. Nei. Jeg hadde egentlig tenkt å spørre om hun faktisk ble stripper, vet du det? Det vet jeg ikke, fordi jeg må VG+. VG+. Kan vi, jeg mener at... jeg skjønner hvorfor man... VG+, er et alternativ, i stedet for å få reklamer. Hun ble stripper, sånn, men det står jo der da, egentlig. Ja, men det kunne jo vært noen sånn clickbait da. Ja, you never know. Ja, det er sant. Kan vi få neste bilde? Stjel steiner, og du får bot. Ja. Ja, er det noe sånn, jeg vet ikke, strand med masse hellige steiner på, og du, er det liksom dyre steiner som ligger der, eller hva? Ja, kanskje. Jeg også tenker at, fordi, kanskje det er i syden et eller annet sted, fordi jeg fikk beskjed av mamma og pappa når jeg var liten, når vi var i syden, at jeg ikke fikk lov å ta med skjell og steiner hjem til Norge. Kan det ha noe i den samme gata å gjøre? Det kan også være at de bare var drittleie av at du skulle samle på noe drit, og så er det tungt å bære, og så er det... Ja, det kan det være. Det er vel sikkert ikke lov å ta... Men så er det kanskje ikke denne steinen jeg snakker om, men noe fra den her bak, eller noe sånt? Nei, det er... Kan vi få neste? Samlet våpen og klitoriser. Ok, våpen er jo en ting. Men hvordan i helsike kan man samle på klitoriser? For dere som ikke vet hva det er, hvis det er mange yngre som ser på her nå, så er det en liten sånn følsom tapp jentene har i sin vulva. Nei, i vulva? Vagina. Klitoris? Ja, jeg vet ikke. Nei, fordi vaginaen er jo hølet, mens klitorisen er det som er over. Jo, men altså, fitta da. Ja, fetta. Ja, hele sulamitten. Hele... Ja. Det ble ikke barnevennlig. Alt er en på del. På to sekunder, bare vomm. Unnskyld. Kan vi få siste bilde? Mange drar ikke til legen. Kreftsymptomene du ikke må overse. VG+! Du må ha pluss for å finne ut om du har... Tenk om du har et symptom, og så har ikke du så mye penger, men så dør du fordi du må ha VG+, for å lese fordi at du ikke drar til legen. Ja, men vet du hva? Jeg er egentlig helt enig. Jeg synes det der er en dustesak å ha som pluss. Veldig dustesak. Det der skal stå på fremsiden, helt øverst. Den her lå langt ned. Den skal stå øverst uten VG+. Jeg synes det er helt forkastelig. Nå
Slår jeg med kort. Slår jeg med kort. Uff, ja. Ja. Men det var i hvert fall det for nå. Ja. Det er interessant det med clickbait da. Nå ser vi, ja, det fungerer, og sånn er det overalt, tenker jeg. Ja. Men det finnes jo grenser. Ja, det er jo egentlig svaret. Det finnes grenser. Ja, det gjør det.